Velkommen til en ny episode av Vikingpodden. Den spilles inn på selveste Deadline Day, og den spilles også inn etter Viking nok en gang har gått av banen uten poeng. Denne gangen var det Kristiansund som ble forsterket. Stormakten Kristiansund. Stormakten Kristiansund som har vunnet mot ett lag tidligere denne sesongen. De vant mot HamKam, men Viking klarte også å gi dem den gleden med å få tre poeng. Med meg i dag har jeg deg, Lars, som allerede har gitt oss lyd. Og i tillegg så har jeg med meg deg, Alexander. I dag er alle tre samlet for å dra oss gjennom kampen som gikk så gale. Hei, Alex. Hei, Torger. På en måte kjekt å være med nå. Vi leter til lyspunkter der vi kan finne dem. Ja. Ja. Det er av og til det er lettere enn andre ganger å sette seg ned for å spille en podcast og... Jeg tror kanskje jeg har vært med på tyngre, men samtidig så er det jo litt sånn, man føler seg litt tom etter et sånt tap. Det er jo rimelig surrealistisk å tenke på at 3-4 måneder siden meg og Lars spilte inn podcast etter en 4-3-seier i Molde, der Viking var serileder, og vi trodde det potensielt kom til å bli en gullsesong, og vi hadde jo inn Ulf Karlsen som gjest 16. mai-sendingen, og han også sa jo det i likhet med oss at han så gulltakter i dette vikinglaget. Det er altså da drøye 3 måneder siden, og siden det så er det mye som har gått gale, og kampen i dag er jo enda et eksempel på et viking som sliter. Bare se den rekka liksom fra 16. mai. Det er jo helt sykt å tenke på. Absolutt, det er meget trist rekke som kom litt overraskende på, eller veldig overraskende på de fleste som er glad i vårt kjære viking. Så noe må skje, og jeg hadde jo gjerne et håp om at det skulle komme inn noe nytt friskt blod i dag, i tillegg til Sander Svensen som er kommet inn i går, og Skutte som er kommet inn på lån. Men nå så vi akkurat et intervju av... Erik Nevland på TV2, og det hørtes jo ikke veldig oppløftende ut det han hadde å si. Hva var det han sa for noe litt mer spesifikt, Lars? Det var jo en veldig, holdt på å si, preget eller nedbrutt Erik Nevland. Så at dette var tungt. De har forhandlet i hele dag med en ghanesisk klubb og med en ung spiss som ligger i, som han beskriver, skorper til det ghanesiske landslaget. Men klubben nekter å selge han nå i dette vinduet. Så vi får se om han kommer etter jul. Han har kontrakt ut året. Han heter Daniel. Jeg skal finne navnet her. Hvor ble det navnet? Mens du leter etter navnet, så kan jeg bare si at det sier jo litt om denne kampen da, som vi tappte mot Kristiansund. Når vi med en gang bare hopper rett til å snakke om overganger og på en måte klinge oss til det håpet, og nå er jo klokken 22.02 på deadline day, så vi får jo håpe at når de fleste av lytterne hører denne episoden, så har det kommet noe positive transfernyheter vedrørende spillere inn til Viking. Daniel Afrigi, et eller annet, noe sånt heter han, han kom ikke nå. Så forhandler de med en utenlandsk midtstopper som skal komme inn og styrke troppen, litt med tanke på at Brekalo fort kan forsvinne neste år, og at Stensnes sin skade i hvert fall bare en måned til, så, eller holder han ut av spill i hvert fall en måned til. Så ja, det, der er status nå. Det går ikke det stang ut på både på banen og på overgangsmarkedet. Ja, og for å ta det kjapt tilbake til banen, da, så spør jeg deg, Torger. Tap i dag mot Kristiansund, føler du at det er et av de tapene du har sett Viking gå på som kanskje har vært det letteste å akseptere? Altså det som er for min del da, er at sammenlignet med tapet hjemme for FCSB, så ble jo dette litt sånn, det sitter ikke like hardt. Det sitter alltid hardt når Viking taper. Det er alltid grusomt, og det er tungt å gå inn i podcaststudio og spille inn, men... Jeg føler jo på en måte at sesongen var litt over etter den forrige torsdag. Det ble litt sesongavgjørende, så dette på en måte, jeg føler meg litt på overtid. Jeg tror veldig mange som er glad i Viking sitter litt med den følelsen at nå er det på en måte en siste
etappe vi skal gjennom, men som ikke gir oss så mye. Vi ligger på 6.-7. plass på tabellen eller noe sånt. Det er liksom, vi er akterutseilt. Ja, det er gøy, alltid gøy med vikingkamper, men det, altså, spenningen er jo over, så at vi taper i dag, kjipt, ja, men det vekker ikke like sterke følelser som disse Europakampene har gjort hos meg, altså. Litt enig og litt uenig, Torjør. For ja. Viking hadde jo selvfølgelig litt tapet mot Vålerenga, så sa jo Jensen at de hadde gitt opp medaljene, men hadde de vunnet i dag, hadde... Har Rosenborg på søndag, hadde vi vunnet disse to kampene, hadde vi vært 2 poeng bak Rosenborg. Så, og da hadde vi liksom plutselig hatt heng på hvert fall den fjerdeplassen som kan gi Europacup-spill. Og på en måte, det føles ut som i dag så glapp den muligheten da. Og så er det mot Kristiansund, og vi ser... veldig lite prov på at det skal bli en festlig, altså du kan, at du kan få noen gode opplevelser på stadion høst, for det, dette var tynn suppa. Men jeg må si, jeg er egentlig litt enig med Torjer mest, føler jeg, fordi, ja, la oss, du har gode poenger med hva denne kampen kunne betydd for sesongen til Viking, for den videre sesongen med å få heng på Rosenborg igjen og sånne ting. Men isolert sett, etter å ha gått på ekstremt sur tap mot Steaua Bucuresti, og etter å ha til syvende og sist da, tapt ganske ufortjent, vil jeg si, mot Vålerenga, i alle fall hadde vi fortjent en uavgjort der med litt marginer når Mai Traoré kom inn og så videre, så synes jeg at Viking mot KBK i dag, riktig nok KBK har 2-3 sjanser maks, men de forsvarer seg veldig, veldig bra, sånn som de ønsker å gjøre, og vi evner ikke å... Vi forsvarer oss ikke bra, og vi klarer jo ikke skape nok, for det er i store deler av kampen, så spiller vi og triller ball uten å klare å få til noe som helst. Og sånn sett, denne kampen isolert sett, synes jeg, ok, vi taper den, men vi kan ikke spille sånne fotballkamper. Så det, ja, blir mer matt enn jeg blir sur. Ja, jeg er jo deg enig, for jeg sitter jo igjen med en tomhet, men den kommer på en måte allerede etter 60 minutter eller noe sånt, for det Viking får ikke til noe, og da på en måte sånn, du skjønner hvor dette går, og så blir det bare, ok, vi taper den kampen, og da er det ikke sånn at du sitter på slutten og så tenker, åh, vi var så nære, som vi var, altså, egentlig både mot Vålerenga og Steaua, selv om det også ikke var supert, så er det liksom her ja, du innser tapet før kampen er slutt, og så virker det dessverre litt som nesten som om spillerne også gjør det. Ja, men nå skal vi ikke forskuttere og snakke alt for mye om andre omgangen og det som skjedde på slutten av kampen helt ennå, selv om jeg er helt enig med deg, Lars, i at det vitner om litt resignerte spillere der på slutten, for jeg tenker at vi skal... Selv om vi har startet litt med deadline day og prøvd å finne andre ting å snakke om selve kampen, så tenker jeg likevel at vi skal prøve å gå litt kronologisk til verks og gå gjennom kampen. Og da vil jeg starte med inngangen til kampen helt til å begynne med, og Viking går ut i en 4-3-3 med Bjør Sol på venstre bekk. I tillegg får Skutte som en ny spiller, fornyet tillit fra start. Han ble jo kåret til banens beste av Viking på den sist, hjemme mot Vålerenga. Og utover det så kommer Sander Svensen inn fra start. Han kom til Viking på mandag, så han har da vært i Stavanger i 2 dager, men får like fullt starte på topp som midtspiss. Karlsbakk blir ført ut til kanten, eller satt ut på kanten. Hvis vi tar for oss disse tre, vi kan begynne med Bjør Sol, Alex. Han på venstre bekk, hva tenkte du når du så det? Ja, jeg tenker det er helt greit. All den tid Patinama har, eller fikk den smellen og ikke var på benken heller i dag. Og vi har jo sett disse signalene tidligere at Rolf Daniel Vikstøl, det blir hans siste sesong i Viking, og han er langt bak i køen. Det er heller ikke aktuelt å sette inn en annen stopper for å skyve ut Vilja Vevatnet, så helt greit å flytte Bjør Sol over på venstrebekk, og da å ha Herman Haugen inne fra start på høyrebekken. Så helt fint. Lars, hvis vi går videre til neste spiller, Skytte, eller Skutte, jeg er litt usikker på uttalen der.
han var banens beste forrige kamp. Fikk fornyet tillit fra start i dag. Hvordan synes du han klarer seg? Ja, jeg vet ikke helt ok, i hvert fall tidvis. Men i likhet med laget generelt, så er det jo ikke godt nok. Men du ser at han har god teknikk. Han kommer til et par skudd. Det er vel han og Sander Svensen som har flest skudd for Viking i dag. Varierende kvalitet på de. Men av de som spiller ut på der, så er det vel kanskje en av de som kommer best fra det. Jeg vet ikke om dere er enige i det. For min del er han absolutt ikke en av de som har mest å skamme seg over, men han var jo ikke like tonangiven i dag som han var sist mot Vålerenga, og tidvis ganske anonym. Hva tenker du, Alex? Ja, jeg har egentlig en litt annen tanke, og det er bare at det han er grei på et dårlig vikinglag, og så slår det meg i ettertid da, at kanskje både han og Solbakken og Torstein Bø er alle litt sånne spillere som er gode med ball i beina. Solbakken har et driv, Skutte har også mye han kan få til når han har ball i beina, har vi sett prov på allerede, men vi savner kanskje etter hvert i kampen en Løkberg da, som er en helt annen type spiller på indre løperen, og som kan bidra med flere bevegelser inn i boks. Så det var ikke noe skeptisk når jeg så dette på forhånd, og nå kan vi jo si det at det er bra at Fredrik Torsteinbø startet, som har vært god for Viking, men klart det ble jo ikke kampen for noen av Vikingspillerne i dag, og da hadde med fasit i hånd. Kanskje det gjort seg med i hvert fall en Løkberg som fikk noen minutt, tenker jeg da. Kunne nok tenkt meg å sette Torstein Bø i den dype rollen etter hvert, for det blir litt for bakover orientert med Solbakken av og til. Torstein Bø er mer fremover rettet i det han foretar seg, så når vi jager mål der, så tror jeg det kunne ha hjulpet. Siste ting jeg vil gå igjennom før vi starter på alle disse målene som blir skårt og går til første omgangen, det er bare å ta oss gjennom de som faktisk startet i dag. Vi har Gunnarsson i mål, Haugen på Høyrebekk. Greit å se han fra start i Viking, det er ikke så ofte vi har sett. Jeg vet ikke hvor mange kamper han har fra start, men det tror jeg ikke er alt for mange. I tillegg får Vevatnet fornyet tillit som stopper. Brikalo spiller som vanlig. Bjørsol som nevnt på venstrebekk. Skutte, beklager. Jeg tror det er Skutte det uttales. Er det ikke det, Alex? Jo, det er det. Lars hadde intervju med han, og da var det Nathan Skutte, eller noe sånt. Nathan Skutte. Spiller høyre indreløper. Solbakken dyp på midten. Torstein Bø venstre indreløper. Og på topp har vi Karlsbakk på høyre. Svensen i midten og Trippic på venstre. Så da har vi det nevnt. Da har vi vært innom alle de 11 spillerne som spilte fra start. Og da kan vi gå videre bare, til... Men du spurte vel ikke om Svensen, Torjer? Da kan jo jeg stille deg det spørsmålet. Fordi hva synes du da? Du har jo vært litt sånn blandet som mange andre til at han kom inn, og han går rett inn på spissplassen og skyver Karlsbakk ut på kanten. Tenker du det er bra? Jeg tenker vel ikke utelukkende at det er så bra, nei. For meg jeg vet ikke, jeg har ikke sett Svensen spille så mye, for å være helt ærlig, men det er noe litt sånn, kall meg gjerne destruktiv, men det at han har spilt i Norge i 18 klubber før, aldri skårt nevneverdig mye mål. Vi vet liksom hva vi får. Du har ikke den der eksotiske spenningen som du ville fått med en eller annen random fyr du aldri har hørt om før, ikke sant? Jeg vet ikke, jeg bare, han, det skal så mye til å overbevise meg når det kommer til han. Jeg ble så skuffet liksom. Er det han vi har gått og håpet på nå i hele sommer? Det var ikke det jeg hadde håpet. Og når jeg hørte Sander Svensen in the first place, så ble jeg litt skuffet. Og det, jeg håper jo at han overbeviser, men som du er inne på da, så er det litt sånn på godt og vondt at en eller annen ukjent type ville sikkert folk vært mye mer positive til. Og det er jo egentlig litt interessant i seg selv at det ukjente, det trigger mer enn noe som man kanskje kjenner litt fra før. Der fallhøyden kan jo være enda større da for dette ukjente. Et spørsmål til deg, Lars. Nå har jo både Skutte og Svensen kommet rett inn døra og bare trent i en eller to dager, eller hva det er, og rett inn i startelveren. Det er jo ikke akkurat noe sunnhetstegn, er det det? Nei, kanskje i større grad det med Skutte enn Svensen, for det på Skutte sin plass så har vi solgt
Fridjonsson, og ellers så har vi ganske mange som egentlig kan bekle den plassen. Mens på Svensen, som vi kjøpte som spiss, så har det jo på en måte med Kvittos med Berisha, og så er da Svensen erstatteren. De som har spilt der i stedet for er jo unge, og ikke forespeilt eller forventet at skal spille så mye. Så den ser jeg, altså den skjønner jeg at de vil ha en rett inn og prøve. Så kan du se det fra den andre siden, at det er et sunnhetstegn at de kjøper spillere som de mener er gode nok til å gå rett inn i laget også. Nå har de jo ikke kjøpt Skutte, da. Han er jo bare innlånt, bare for å presisere det. Men jeg vil bare skaffe spillere. Jeg vil bare utype litt mer, Alex, til hvorfor jeg er litt skuffet over Svensen, for det går ikke bare på dette med at han er kjent og et uskrevet blad, men det går også litt på hans alder, videre salgspotensiale. Ja, ikke sant? Det handler litt om det også. Det er liksom totalpakken. Han er 25 år, allerede vært i utlandet, kom tilbake. Jeg ser liksom ikke helt hva dette kan bringe for fremtiden, men så er det jo dette med Veton Berisha. Han var også 25 når han kom til Viking. Han hadde heller aldri skårt i karrieren, bortsett fra en halv sesong i Viking i 2015. Så begynte han å bøtte inn mål i Viking fra 2020 til 2021 og videre i 2022. Så en skal aldri si aldri, men per nå, så, og med dagens kamp i bakhodet, så er jeg skeptisk til denne unge moldenseren, for jeg må jo si han er ung, for han er jo vesentlig yngre enn oss, som også er tre unge herremenn. Det er sant. Jeg kan også si jeg gleder meg til å høre litt med Sander Svensen om hva hans motivasjon for å gå fra dansk fotball til Viking var. For det er jo, som vi har vært inne på tidligere, og som vi har fått erfare på en litt sånn smertefull måte, så er det noen spillere som har tatt sideveis steg til dansk og svensk fotball fra Viking, og nå kommer det en som tar et sideveis steg inn til Viking. Så det er jo hyggelig det, at han har lyst til å spille for Viking, men bare med tanke på det du er inne på, Torjer, også med å prøve seg ute litt og hvor man har vært før i karrieren, så er det jo interessant at han tar dette steget hjem igjen da, til norsk fotball nå. Absolutt. Bare, Lars, du er jo god på å få med deg alt som Aftenbladet presenteres, og da lurer jeg på, har du fått med deg hva vi betalte for Sander Svensen? Det er også jo litt relevant. Ja, først så ble jeg litt overgitt før jeg sjekket på Fotmob-appen min, der det står sånn overgang og sånn, og der stod det at overgangssummen var 7 millioner kroner. Det synes jeg var mye. Aftenbladet skriver at det var rundt 4 millioner. Det synes jeg også er mye. Ja, 4 millioner, det er jo ikke ingenting, men samtidig dette er en ikke alt for gammel spiller som har vært et stort talent og som definitivt har ferdigheter. Jeg mener, vi ser jo litt av det allerede i dag med at han er angrepsvillig, han tør å utfordre og tør å skyte. Så mangler du litt på kvaliteten på skudden i dag, men tør å skyte, det er jo ikke akkurat noe. Jo, men det synes jeg at alt for sjeldent at vi gjør. I så mange kamper så er det liksom, vi skal prøve å trille ballen rundt hele laget, og så er det Edvin Øysbø som har kommet inn og skutt, og så har det blitt mål, omtrent, satt litt på spissen. Men det, altså, la oss gi det en sjanse da. Ja, vi skal jo absolutt gi han en sjanse, men når Alex spør meg hva jeg tenker om han, så må jeg jo være helt ærlig på det at jeg er ganske lunken foreløpig, og jeg synes jo ikke akkurat at dagens kamp gjorde meg mindre lunken, men jeg skal la det ligge nå med Sander Svensen. Jeg skal ikke liksom være alt for kritisk etter kun en kamp han kan komme, og det var ikke lett for han heller å prestere på et meget svagt vikinglag i dag. Men vi har jo en del spørsmål vi kan stille til Erik Nevland, kan jo bare reklamere litt for det, at han kommer til oss i neste uke, så da blir det nok stilt noen spørsmål, kan jeg tenke meg. Jeg sa jo før vi gikk på luften i dag at i dag må vi ikke være alt for lange, men vi har jo holdt det gående ganske lenge allerede uten å komme i gang med selve kampen. Og, det er du som er i lid, vet du, Torjer. Du begynner å dra gjennom elveren og sånn for andre gang, så det går det jo litt tid, vet du. Så, ja. Ja. Hvem var det egentlig som spilte i dag, Torjer? Jeg mente ikke å legge kritikken over på dere. Det var en selvkritisk refleksjon, Alexander. Ok. Det er godt å høre. Ja. Ok, men da setter vi i gang med kampen. Og
Det er en forholdsvis jevnspilt batalje, litt tafatt, frem til det 16. minutt. Da får Kristiansund corner, og hva skjer da, Lars? I det, hva sa du, 17. minutt, ja. Det er jo da et corner som blir slått inn, og så er det mannen som Karlsbakk har, som går på et lurt løp rundt, rundt en hel gjeng med spillere. Karlsbakk følger etter på andre siden, og på en måte får blokkert så ballen går opp i lufta. Så er det Brekalo som har to mann på seg. Den ene av de, kaptein Ulvestad, som Zlatko Tripic har sluppet. Han får hedda ballen videre bakover i feltet. Der er Haugen litt liten og litt svak i duell med, ja, er det Faris eller, jeg vet ikke, han hadde så mange navn. La oss bare kalle han for Faris, som hedda han inn i mål. Hvem er det vi kan si her at gjør en dårlig forsvarsjobb? Altså, hvor feiler det her? For det ser meget passivt ut fra TV-skjermen. Du kan si at det feiler i flere ledd. Først så kunne Karlsbakk kanskje vært på han, men det er et godt løp, så skal ikke skylde på han. Så er det jo Tripic som har sluppet kapteinen Ulvestad. Brekalo som blir pakket inn, han har to mann på seg, han egner holde han litt, så det er liksom vanskelig å gi han for mye kritikk der. Og så er det Haugen som får noen hender i ryggen, og da roper han på frispark og fortsetter med det og lar duellen bare gå fra seg. Så det er liksom svikter litt i flere ledd på en måte da, hvis det gir mening. Jeg vet ikke om dere er enige i det heller, men Jo, jeg er enig i det. Det er jo klart at Haugen blir jo litt alene bak der på bakerste stolpe, men jeg klarer ikke å se at det er noe frispark til Haugen. Jeg vet han roper på det. Så det er jo en Men meget passiv der, Herman Haugen, er han ikke det, Alex? Jo, jeg vet ikke helt hva det er, om han er desorientert og liksom ikke vet helt hvor spillere er i forhold til ballen, som han heller ikke forventer. Han får jo, han blir jo litt ryggende da, sant? Så han får ikke løpt fram eller hoppet opp for å angripe ball. Han har Faris i ryggen, som han da skulle liksom klart på en eller annen måte å kjøpt seg en meter da ved å presse Faris vekk. Eller, men det er klart det er ikke lett, men det blir jo ikke godt nok da å stå der og rope på frispark, nei. For der mener jeg jo også at Viking må se på markeringen foran Faris. Han, spissen til KBK, han har ingen mann på seg, tror jeg. Han står på keeper, og da blir han stående helt alene når løpene går. Så der må de rett og slett se på, for det er for dårlig, synes jeg. Så da er det rett og slett, du mener at det er Haugen som litt sånn ufrivillig, eller må bare plukke han opp? Ja, for det er ikke meningen at han skal ha spissen, tror jeg. Nei, det virker jo også litt rart. Han er jo ikke den høyeste ut på der. Men bare før det corner kommer da, så får vi se litt av det som er gjerne litt typisk for Haugen. For det foranledningen til corneren er jo at skuttet blir taklet. Kunne kanskje fått frispark. Jeg tror det hadde vært billig. Nå husker jeg ikke helt den situasjonen, men jeg bare noterte at han ble taklet. Og så selger Haugen seg. Han kaster seg inn i en takling og bommer. Og da er det ganske stort rom bak han på høyre siden til Viking som fører til denne corneren da. Haugen gir meg gir meg assosiasjoner til disse midtstopperne høsten 2018. Da tenker jeg på Aksel Andresson og Markus Nakkim. De var jo litt samme typen i forhold til det å være veldig hothead. Der synes jeg også Herman Haugen er et godt eksempel på en typisk hothead-spiller. Altså, det er så på lykke og fromme, og det er sånn, enten så går det, enten ser det kjempebra ut, men han selger seg opp til flere ganger, så det har jeg reflektert over egentlig hver gang jeg har sett han siden han begynte å spille for A-laget, så ja. Shane Patinama har jo det samme da, ja, med å prøve å bryte foran ofte og ikke lykkes med det. Så der har de litt å lære av, for eksempel en Viljar Vevatne som aldri selger seg. Aldri ta forbehold på at det ikke er 100% riktig, men mye sjeldnere da selger seg. Ja, jeg er helt enig med deg der, Torjør. Vevatnet er best på det, og Brekalo også har noen ganger prøvd å bryte foran ved flere anledninger egentlig, og lykkes ikke alltid ja. Med det.
Kan, når du nevner Viljar Vevatnes, så han og Torstein Bø, de må også finne ut hva de skal gjøre på den corneren for øvrig, for der går de, Viljar går i ryggen til Torstein Bø, så Torstein Bø kunne jo gått frem og hjulpet Brekalo, men ja, skal man gå videre? Ja, etter 1-0-målet til Haugesund, ja, til Kristiansund, mener jeg, så ser du et vikinglag som blant annet skaper en ikke en stor målsjanse, men i hvert fall en målsjanse i 20. minutt, der skuttet kommer til en farlig skuddposisjon. Det fisler ut i ikke en alt for raft skudd. Videre så ser vi i det 26. minutt at Viking slutter med å prøve å spille seg ut bakfra. Gunnarsson velger å skyte langt ut. Og i det 35. minutt så får vi beskjed om at Viking har hatt en ballbesittelse på hele 70%, så det er et vikinglag som styrer det meste av banespillet, men kommer ikke til de helt store sjansene, forutenom at Bjørsol i det 37. spilleminutt blir spilt fint igjennom og skyter i stolpen. Det var en stor sjanse, og jeg håpet at Bjørsol skulle klare å dunke inn et mål i Kristiansund, som han klarte, i likhet med det han klarte i fjor høst. Da skårte han jo også mål i Kristiansund. Så går vi videre til det 38. minutt, og da skaper Viking en sjanse stor nok til at jeg trodde at Zlatko Trippic skulle score. Men han kom aldri så langt, for han blir felt og får straffe. Er dette en korrekt idømt straffe der Sebastian Jarl kommer i kontakt med vår Zlatko Trippic? Lars? Ja, litt billig kanskje, men samtidig så er det uvørent forsvarsspill av Jarl, som går i kroppen når Trippic er på vei vekk fra mål. Og det er kontakt der, og Trippic går i bakken, så det er helt greit å gi straffe på, men frustrerende for Kristiansund, kan jeg tenke meg. Jeg vil jo si at det er, ja, det er en billig straffe, enig i det. Jeg ville også vært frustrert hvis mitt lag ble dømt straffe på det mot mitt lag. Jeg vil jo også si at det er litt dårlig av Trippic, for han får ballen på tvers på 16 meter og bør klare å avslutte. Og så prøver han ei finta. Han later som han skal skyte mot sin høyre, for så drar han over til venstre. Men Sebastian Jarl er god der og leser det veldig lett og er tett på Trippic. Men så er han jo litt uvøren da, samtidig som er litt heldige. Og så blir det jo straffe da, som Trippic tar selv og setter til sin høyre, McDermott sin venstre, og McDermott er da på vei andre vei og blir stående sånn, cirka midt i mål. Så bra av Trippic å sette den straffen. Ja, der er han kald og god, Zlatko Trippic, og alltid deilig for en offensiv spiller å få et ekstra målpoeng i protokollen. Men så ser vi at det går ikke alt for mange minutter etter Viking har utlignet til nevnte Sebastian Jarl er på farten igjen på Kristiansunds høyre side. Lars, hva er det som skjer i det 42. spilleminutt, og hvor går det gale for Viking? Kan jeg ta det tilbake ett minutt før det? Gjør det. For da er det, altså Bjørsol vinner ballen godt tilbake og gir ballen til Torstein Bø, som spiller ballen fremover, og så er det Trippic som tar med seg ballen nedover, nesten helt til egen dødlinja. Og så ja, ender det opp med at Viking, altså Kristiansund, får ballen igjen og får innlegg, og så er det til slutt Solbakken som får klarert med en passning mot Svensen, som bommer. Og da, når de kommer på sin høyre side der, etterpå Kristiansund, etter det bruddet, så følger jo både Torstein Bø og Bjørsol følger ned. Trippic kommer ned for å hjelpe, så de står tre vikingspillere mot to. Da er det rom for Sebastian Jarl dypere i banen, som får ballen. Han får kjempegod tid og plass til å slå et innlegg, som finner Fares, som gjør en god prestasjon. Han vender og skyter i lengste. Kaster seg ned, slenger en fot og legger han i lengste hjørnet. Så det, ja, jeg mener jo, på seg, Lars, jeg vet ikke om jeg klarte helt å henge med på det resonemanget ditt, for at du har jo sett på denne situasjonen veldig nøye da, men det ender i hvert fall opp med da, som du sier, at Sebastian Jarl, som forårsaker straffen bare noen minutter før, han slår dette innlegget fra Kristiansund sin høyre side, og han står veldig alene, ikke sant, og får sprikker da, eller
jeg tror at han ikke treffer helt der han vil, men uansett et effektivt innlegg som Fares må hente ut og hente litt før han får vente seg å skutte. Ja, altså han den første touchen til Fares er litt lang. Altså han temperen for et hardt innlegg, så den kommer litt ut fra kroppen, og det er jo touch nummer to han tar som går i mål. Jeg synes uansett at dette er noe som Gunnarsson på en god dag kunne ha tatt. Du kan ikke laste han for det, og det er fort gjort å alltid angripe keeper og si at den kunne han tatt, men ja, det, jeg synes Jarstein hadde tatt han, for å si det sånn. Ikke, det kan være han går via foten til Villa der, for Villa er den som er tettest på å kaste seg ned og prøve å blokkere. Så ja. Jeg vet ikke, det er ikke godt å si. Men jeg mener jo at den situasjonen bør aldri få oppstå inni feltet der. For det Viking har først kontroll, og så går Tripic seg inn i trøbbel. KBK får fortsette å stå høyt. Og da, når Solbakken, litt sånn, jeg vet ikke om det er panikk, eller bare veldig optimistisk, at han skal klare å slå i bakrom til Svensen, forbi tre KBK-spillere der, slår den rett i beina på de, så altså det er så mange muligheter til å få stoppet de før det, så nei, det er ikke bra. Irriterende er det uansett, og Viking går inn til pause med å ligge under 2-1. Grepen Morten tar, det er blant annet at han bytter plassering på Daniel Karlsbakk og Sander Svensen, der Sander Svensen nå går ut og skal spille kant, mens Daniel Karlsbakk går inn som midtspiss. Det resulterer jo i at Viking er ganske gode det første kvarteret av andre omgang, og skaper forholdsvis store sjanser, blant annet i det 51. minutt kommer med en enorm sjanse der Brikalo i stedet for å skyte velger å sentre til skuttet inn i 16-meteren, som dessverre ikke klarer å sette den i mål. Den er ganske vild. Den er ganske vild, den sjansen. Oh, men, og da sa jeg til, jeg vet ikke om jeg sa det, men jeg tenkte i hvert fall når vi tre så kampen sammen, at dette her kan gå, dette kan fort snu, vi er jo bedre enn dette Kristiansund-laget. Og da gikk det ikke mange minuttene, dette var kanskje rundt 55-56 minutter, at jeg tenkte disse tankene her. Da hadde Viking hatt et, som nevnt, et godt press en stund, men så gikk det ikke mange minuttene før vi mistet momentum totalt i kampen, og de siste 30 minuttene er jo en lidelse å se på som Viking-supporter. Hvor er det går gale, og hva er det vi mangler, Alex? Først vil jeg jo si at, som du er inne på, den starten på andre omgang er kanskje den eneste fasen i kampen der vi har noe som kan minne om det jeg vil kalle litt sånn deilig possession, sånn at vi har ballen når vi evner å skape ting. For det, vi vinner possession-staten gjennom kampen i dag, stort sett hele tiden, har mye mer possession enn Kristiansund, høy ballbesittelse, og det er bare frustrerende å se på. Stort sett kun frustrerende at vi har ball, for vi evner ikke å skape noe. Så momentum, ja, i andre omgang, men vi klarer jo ikke å få hull på bullen da heller, til tross for særlig den ene store sjansen. Og ja, det som vi er nødt til å, eller det som vi ser i dag da, er at vi sliter jo med å bryte ned Kristiansund i 3-5-2. Vi har sett Viking spille mye 3-5-2 mot antatt bedre motstand, som Steaua Bucuresti, som Sparta Praha, og lyktes godt med det. Men vi evner jo ikke å bryte de ned. Noe av det som jeg mener vi gjør feil i dag, er jo at vi prøver å slå veldig mye i lengderetning, noe som er veldig lett å bryte. Vi ser at David Brekalo særlig prøver å spille opp flatt rett fremover i banen, brytes hele tiden. Veldig mye feilpassninger fra David Brekalo på det som er fremover rettet. Han er stødig når han får spille sideveis bak i banen i dag, men når han skal fremover brytes det hele tiden. Og det samme er med høye baller frem, både fra Brekalo og fra Vevatnet. Det spilles for mye i lengderetning, det er lett å bryte den ballbanen, og det er også lett at de blir for lange. Så noe av det jeg mener vi burde gjort, at vi burde fått ballen mye tydeligere ut på kant, og så vinklet legg og krossere med en mye tydeligere vinkel, sånn at det går mye mer på tvers i banen. Og så nevnte jeg innledningsvis også dette med hva vi får med Løkberg, for nå blir det veldig statisk.
Det er spillere på midtbanen som liker å ha ballen i beina. Og vi ville fått noe mer med Løkberg der. Løkberg. Så det er klart òg at samhandlingen generelt og med nye spillere inn, det gjør det neppe lettere på en måte å forstå relasjonen. Og det føler jeg vi òg ser litt i dag, at det bare kladder litt. At spillere er litt sånn på samme Men plass og Løkberg er har jo ikke innpå vært hverandre. god mann i det siste. Så Nei, så jeg er sånn sett ikke kritisk. Jeg husker ikke hva jeg sa innledningsvis. Jeg håper ikke at jeg sier imot meg sjøl. Men jeg sa vel òg da, med fasit i hånd, så ser vi at Løkberg kunne vært en som kunne kommet inn. Og det er jo noe vi òg var kritisk til, da er jo tidspunktene for byttene. Jeg har notert her litt sånn at hva er andre omgang, spesielt etter hvert, da, etter at vi har mista momentum og så delvis fått det litt tilbake igjen. Men mot slutten av kampen så er det jo igjen bare frustrerende om å ha ball uten å klare å skape noe særlig. Og da føles det litt som sånn litt sånn insanity, liksom, at man gjør det samme om igjen og håper på et annet resultat. Fordi at byttene kommer for seint, mener jeg. Vi har ikke noe effekt av det grepet med Svendsen ut på kanten og Karlsbakk inn i midten, som vi tar i pausen. Og byttene kommer for seint, mener jeg. Kunne prøvd andre ting. Jeg nevner Løkberg, en annen type spiller. Kevin Cabran har fått mye tyn og ikke vært så veldig god i det siste. Men han evner i hvert fall å holde litt mer på ball. Kanskje binde opp litt flere spillere. For de har jo nok spillere bak der, Kristiansund, som forsvarer seg med fem. Jeg tenker jo òg Tangen kunne òg fått kommet inn før. Greit, han har heller ikke vært spesielt god i det siste, men han har i hvert fall i seg å være den boksåpneren i større grad enn hva arbeidsjernet Løkberg, som på en måte har kraft, men ja, som sier, i forhold til Tangen i hvert fall litt begrensa ferdigheter med ball, hvis det er lov å si. Ja, helt enig. Og de to er jo stikk motsatte spillere. Og likevel vil jeg si at både Tangen og Løkberg er vidt forskjellige fra f.eks. Markus Solbakken. Og så syns jeg òg, sånn som mot Vålerenga sist, så vi en litt mer, jeg vet ikke, kan jeg si, desperasjon eller intensitet og vilje. Og vi la om litt formasjon, og på et tidspunkt så lå jo alle, bortsett fra Torsteinbø, fra 20 meter og inn, omtrent. Altså Torsteinbø var bakerste mann. Ja, vi blir sårbare på kontringer mot, men i dag så Vi kunne spilt i morgen, vi ville ikke skåret. Det er jo det som er litt av problemet med, jeg kaller det, bortebanekomplekset. Altså, Viking kunne ikke tillatt seg å være så tafatte som det de var de siste 10, 15, 20, 30 minuttene i dag på hjemmebane. Det hadde ikke skjedd. Og det er det som er problemet med at vi ikke har den publikumsstøtten. Altså, de har ikke det presset fra publikum. Ja, nei, det var egentlig bare det. Det er provoserende at ikke det skjer mer. Og sånn som du sier i forhold til byttene, Alex, jeg satt og trippa for å komme til orde med det før du tok et langt og godt resonnement på det. Altså, hvis du først skal sette inn en type som Nilsen Tangen, gi han mer enn 10 minutter, da. Altså, han rekker jo ikke å spille seg varm før kampen er ferdig engang. Sandberg òg. Sandberg, Cabran, Tangen kom inn i det 82. minutt. Altså, tre offensive spillere, gi de i hvert fall et kvarter. Jeg skjønner ikke opplegget med så seine bytter, altså. Så der må man Edvin Austbø vel kanskje òg det nærmeste man kommer en formspiller akkurat nå. Han òg spises jo av med et kvarter eller hva det er. Hvorfor ikke gi han 25 minutter? Vi står bare og stanger, vi får ikke til noen ting. Det er ingenting å tape. Han tåler Ja, å ja. spille 25 minutter. Merkelig. Merkelig, merkelig, merkelig. Ja, skal vi si mer om kampen, eller, boys? Det er for dårlig, kan du bare si. Alle må gå i seg sjøl. Så Tripic etter forrige kamp, og hvis de har gjort det, så fant de ikke noe som er verdt å ta vare på. Så må de lete hardere fram til søndag. Hvis vi skal ta det videre til børs etter Lars sin kloke avslutning her, så kan vi si at Gunnarsson går neppe worldwide this time as he did last year, but he wins Vikings beste spiller. Ikke banens beste, for det var han trolig ikke. Det var det nok en Kristiansund-spiller som var. Det er jeg faktisk litt usikker på. Jeg syns ikke Kristiansund heller var så god i dag. Men vi har i en slags protest mot dette tafatte vikinglaget valgt å kåre Vikings beste og ikke man of the match, sånn som vi pleier i Vikingpodden. Best på banen var nok Faris, som skåret to mål. Det var spesielt bra, det andre målet. Det var imponerende.
Men Vikings beste ble i hvert fall Gunnarsson, som får en femmer på Vikingbørsen. Utover det så er det to år og tre år på alle de andre spillerne på banen. Er det noen dere vil trekke fram, hverken eller negativt eller positivt, i en eller annen retning? Eller hva tenker dere, boys? Jeg vil jo først si at vi trenger ikke gi for mye tyn til Sander Svensson etter denne kampen. Hvis det kommer noe hylekor mot han på bakgrunn av denne kampen, så synes jeg det er urettferdig, og det er også vitne ikke om så mye forståelse, synes jeg da, for at du har, så det er ikke han som skal bære laget, du har noen signalspillere kanskje som du forventer at skal ta tak og få laget i gang. Han skal gjøre en god prestasjon og prøve å finne relasjoner og få til så mye som han kan, men han har akkurat kommet inn dørene. Så jeg synes det var en helt grei debut av han på et lag som var utrolig svagt i dag. Og for meg så er Brekalo veldig skuffende i passningsspillet fremover, det nevnte jeg allerede, og så synes jeg Zlatko Tripic gjør veldig mye rart. Jeg må bare få si at jeg er uenig med deg. For det første har jo jeg hylt litt på Svensson allerede, så det må jeg jo i så fall bare beklage ovenfor deg på, Alex. Men jeg synes ikke det er en grei debut av Sander Svensson. Greit nok at resten av laget spiller drit i dag, men det gjør han også. Så det å gi han betegnelsen som grei i dag, det er jeg helt uenig i. Ja, Lars. Ja, Sander Svensson er ikke verst ut på det. Som sagt, jeg liker at han... Han er en av de som får til litt og skyter litt, så må de bare åpne presisjonen på det. Men jeg synes at midtbanen i dag er på en måte de som, i den grad noen kan gå med hodet hevet, så er det de. Jeg nevnte det litt innledningsvis med Skytte, men også faktisk så synes jeg Torstein Bø viser at han fortjener å starte igjen neste helg, og ja, Solbakken, OK-en, greit nok. Litt som jeg sa, når Viking jager mål, så blir han litt for passiv og litt kritikk for den passningen før 2-1. Men midtbanen er litt sånn, ok. Og vi har jo ropt på Torstein Bø, og det gjør vi jo fortsatt, ønske å få han inn der. Og som nevnt, kanskje han kan starte i posisjonen til Solbakken. Ja, det er jo ingen dum idé å prøve noe utskiftning der når Solbakken spilt anker tilnærmet hver kamp, om ikke hver eneste kamp hele sesongen. Så i en tid der det har byttet mot Viking lenge, så kunne det vært interessant å se en rutinert mann i, ikke i Christian Torstvedt, nei, men i Fredrik Torsteinbø som anker på midten. Hadde ikke vært feil med en Torstvedt inn heller. Men bare, dere holder gående litt, jeg må bare eller skru av en alarm her. Nå går alarmen hos Lars. Det jeg kan si da mens alarmen går, er at vi må jo også huske på at den neste kampen er jo fortsatt borte. Vi har jo to bortekamper etter denne, så det blir tre på rad totalt. Neste er mot Rosenborg. Og det kan jo lukte litt Viking i 3-5-2 i dag, at Viking inntar den forsvarsrollen som Kristiansund hadde i dag. Og det må man selvfølgelig også da ta hensyn til i laguttak og hvem som spiller hvor. For i de siste kampene så har Viking behersket 3-5-2 ganske mye bedre enn den klassiske 4-3-3, når Viking tidligere var gode i høyt press og trillet ball og kjørte over svakere motstand, som gjorde innledningsvis i sesongen, så har liksom 3-5-2 tatt over, og det har funket bra mot Sparta Praha og Steaua Bucuresti, som nevnt. Men dessverre så føler jeg det har gått litt på bekostning av det vi har vært gode på før 4-3-3. Selvfølgelig har vi også da vært gode, fordi Veton har en veldig viktig rolle, eller hadde en veldig viktig rolle i Viking i 4-3-3. Men hvis vi hadde malt og holdt det ved like, så ville det jo vært enklere for de nye spillerne å tatt over i en 4-3-3-formasjon. Ja. Det blir spennende å se på Lerkendal hva formasjon Viking går ut i. Jeg kan se for meg at det kan fort bli en 3-5-2, så du sier, Alex. Kan jeg si en ting til om Kristiansund-kampen? Men det må bli siste tingen, Alexander. Ja, jeg kan ikke love det. Men jeg bare føler at disse kampene er jo de vi ønsker også at skal ende 0-0. For dette er jo en veldig dårlig angrepskamp, vil jeg si. Vi har dårlige avslutninger. Jeg hevder at Svensson gjør en OK-debut, men ja, avslutningen hans er jo heller ikke veldig bra. Han har vel en i første omgang som er godkjent, og så er det en svak i andre omgang som jeg kommer på. Men
men også da når vi ikke evner å bryte ned et lag som KBK i 3-5-2, så vil vi i hvert fall at de kampene skal ende 0-0. Og det må jo forsvaret også liksom opp et hakk og være enda mer aggressiv i presset. Og det, jeg må spise i meg det også, for det er ikke egentlig primært forsvaret heller. Det er hele laget når vi forsvarer. Så får vi 0-0 ut av en kamp som dette her, fordi at vi ikke knekker koden offensivt. Ja vel, så greit nok. Men å tape 2-1, det er... Absolutt. HamKam er jo et godt eksempel på det du prøver å beskrive som et slags ideal her, da, at selv om ikke det sitter så godt offensivt alltid, så er de ekstremt ærgjerrige og tar med seg mange ettpoengere i kamper der vi gjerne ville tapt, fordi vi slipper inn alt for mye mål om dagen. Ikke sant? Og det blir jo en test for Viking, da. Om ei og en halv uke, så er det HamKam borte det for oss. Jeg vet ikke om jeg har mer på programmet, og... Jeg har mer. Følger du med på programmet? Du må se på programmet, for okay, da vet du om det kommer mer. Liksom. Kan jeg ta en ting først? Ja, jeg kan jo bare ta... Ja, gjør det, Lars. Gikk det bra med alarmen? Ja, det gikk fint. Ja. Så der, ja. Men, jo, jeg har hørt alt dere har sagt, og helt uenig i alt. Men, Morten Jensen og Bjarte Lund Åsheim, hvis vi skulle litt karakter på børsen til de i dag, hva ville dere gitt da? To år. Jeg synes det er to, ja. Nei, det, ja, jeg er enig. Det er viktig å si at det laget dårlig, trenerne sin disponering av dag, setter med store spørsmålstegn ved. Det er både taktikk og valg av spillermateriell. Ikke på inngang. Jeg synes inngang er ok, men når man ser hvordan kampen utvikler seg, så er det ok, men prøv noe nytt da. Ja. Og prøv det før det har gått 75 minutt, før det har gått 80 minutt. Ja, enig. Og så bare bitt litt, jeg er inne og leser på Twitter, og det er jo ikke alltid helt sunt. For utrolig mye sånn der alle må ta hatten sin og gå, omtrent. Så folk må få lov å mene det de vil, men jeg synes jo det er litt løy at det var vel Torstein Bøse, var det en som skrev at han er den verste jeg har sett ut på der, og så var det en annen som skrev at han er vår beste forsterkning, så de som sier at han er vår beste forsterkning er jo mye nærmere sannheten. Ja. Vi kan jo håpe at Sander Svensen er en enda bedre forsterkning, men ja. Men jeg bare sånn, for min egen del så vet jeg ikke hvor mye jeg kommer til å gå inn på Twitter fremover, for prøver jo alltid å være positiv, og det det er ikke så lett på Twitter, og det er ikke så mange som har den samme, eller det er ikke alle som deler den inngangen. Nei, det er lov å, det er fint å være konstruktiv, og det finnes håp. Så skal vi selvfølgelig ta vår jobb som hobby, hva er det man kalles, hobbyjournalister av noen, som supporterpodcast, så vil jo vi også ha noen svar fra sentrale personer, og vi begynner med Nevla neste uke, og så ser vi hva vi gjør videre. Ja, og bare si det også, send inn gode spørsmål, for Lars, du skal jo i den, eller ha i studio med Erik Nevland, sammen med Daniel Ulloa, og nå er jo både meg og deg og Torjer og Daniel og våre støttespillere med, kommer på masse gode spørsmål, men det er ikke alltid at vi husker på alt, og særlig i en sånn episode der mange ønsker å få svar, ja, da er det ekstra interessert i å få inn de der gode spørsmålene, og det er enda lettere for oss å stille kritiske spørsmål hvis vi kan si at det er en lytter som har sendt inn. Det er lov å være anonym. Ja. Ja, det er lov å stille anonyme spørsmål også fra lyttere. Det har vi gjort mange ganger, og vi røper aldri de skiltene. Så vi legger ut en post der, så folk kan stille spørsmål om det de lurer på. Så på utskjelte Twitter, blant annet, og på Instagram. Ja. Bra, da har jeg tatt det jeg ville. Jeg kan jo komme med en litt annen nyhet, da. For nå er det kanskje sånn at med signeringene Viking får og ikke får, så burde vi kanskje starte en liten kronerulling til Viking for å få en enda bedre spillere. Men jeg vet ikke om det ville monna, om det ville liksom gjort en forskjell for de. Men det jeg kan si da, at jeg har opprettet et VIPs-nummer for Vikingpodden. Og det er rett og slett fordi at vi har jo blødd noen titusener av kroner siden vi startet opp i utstyr og reise primært. Det er veldig store driverne.
så er du, Lars, er glad i chips og baguette. Men det er ikke så store utgifter knyttet til det. Men ja, vi har jo blødd en del penger, som sagt, og ønsker jo gjerne å kunne dra på enda flere bortekamper, for eksempel. Så hvis folk synes at vi leverer bra, så er det jo veldig oppmuntrende for oss om noen har lyst til å vipse oss 10 eller 20 kroner til dette vipsnummeret. Og hvis du tenker sånn, ja, Vikingpodden er bra, men det skal være gratis for meg, så ja, du har rett, dette kommer til å fortsette å være gratis. Men hvis du da kanskje likevel kunne finne det i hjertet ditt og vipse 2 kroner, fordi at du synes at det er verdt å høre, og du har giddet å høre denne episoden til dette punktet, så ville vi blitt skikkelig glad, i hvert fall jeg. Og vi skriver VIPS-nummeret også i episodebeskrivelsen, og sikkert litt andre steder etter hvert, men VIPS-nummeret er 765728, altså 765728, og da skal det komme opp Vikingpodden når du søker på VIPS, og der kan du legge inn et valgfritt beløp. Så langt har jeg ikke sagt det nummeret til noen, så det har kommet inn 0 kroner til nå. Men vi kan jo håpe da at vi har opp i minst 28 kroner etter denne episoden. Det hadde jo vært helt strålende. Det hadde vært fint. Det er jo viktig for oss også å bare understreke det at vi mener at podcast skal dere få høre gratis. Så det, vi vil være tilgjengelig der dere er. Så hvis du ikke finner oss i din podcastspiller, så er det veldig rart at du hører dette, men da må du gi beskjed. Ja. Bra poeng, Lars. Kanskje noen har rippet det og sendt det på en MP3 til. Det, ja. Det var godt at du fikk fullført programmet vårt, Alex. Grunnen til at ikke jeg så det i sted var at det var et stort gap inne på episodedokumentet vårt, så det var mitt forsvar til hvorfor jeg ikke til hvorfor jeg trodde vi var i mål allerede i sted. Men nå tror jeg faktisk at vi er i mål. Eller er det noe mer? Du må scrolle bare ned. Det er ikke så mye gaps. Men jeg skulle bare si at jeg er på plass i Trondheim da. Jeg gleder meg til det. Bortekampen mot Rosenborg. Med tanke på hvordan det gikk i Kristiansund, så jeg er litt nervøs selvfølgelig. Men jeg tror at Viking 3-5-2 mot Rosenborg, som vil angripe og underholde på hjemmebane, det kan gå vår vei. Husker du hvordan det gikk i fjor på Lerkendal? Det gikk ikke så bra, for vi spilte mot de ganske tidlig. Skal vi avslutte, eller Torjør? Ja. Det går bedre i år enn det de gjorde i fjor. Ja, det håper jeg for all del at det gjør. Og hjemmekampene mot Rosenborg, både i køppen og i serien, gikk veldig bra i fjor, så vi vet at vi kan. Og den vi hadde med oss til å gå gjennom kampen i fjor, det var selveste Tore Pang. Og i den forbindelse så tenker jeg at vi kan avslutte med å si heia Viking, kanskje, før vi så setter på vår outro-sang, som er en sang av kriminell kunst med selveste Tore Pang. Så da avslutter vi med å si 1, 2, 3. Heia Viking!